Ja, ska vi se om Edvard Nikolaj er en som har fått storgudsseng i dag, om han ligger i senga si. Der vil han. Nei, der var det tomt. Men der er det noe. Oppe i sofaen. Der vi ikke land. Men det er trygt og ikke noe fare for rammerne. Der ligger vi og sover.